Jeg driver jo med refotografering av gamle bilder fordi at det viser oss hva som var og hva det er blitt. Poenget med tilbakeblikk er ikke å vise fortiden, det er egentlig å vise fremtiden. Så at du gjennom bildeparene skal få en refleksjon. Å ja, det gikk derfra til ditt, men hvor er vi på vei nå? Hva slags type utvikling er vi ønsker? Kulturlandskap er det menneskepåvirkede landskap, og så lenge det er mennesker som styrer i et landskap, så vil det komme endringer. Det er en hovedregel i landskapstematikken, nemlig det at et kulturlandskap er alltid i endring. Og så er det jo da å prøve å dokumentere om de endringene er noe vi ønsker. Landskapet eller arealbruken i landskapet endrer seg, og det betyr også da at flere plante- og dyrearter sliter. De siste 30 årene så er det forsvunnet over 420 millioner fugler. Fordi at de ikke klarer å omstille seg de endringene som vi mennesker påfører landskapet. Veldig mye av de kvalitetene som vi nå føler er trua i landskapet, det er trua fordi at vi har sluttet å gjøre det, fordi det har vært tungvint. I utgangspunktet så tror jeg at en ny teknologi kan bidra til veldig masse, men da må vi passe på at den teknologien ikke bare skal optimalisere det som vi allerede gjør med veldig sterk fokus, men også at vi lager en teknologi som tar vare på de delene av landskapet som vi ikke lenger har klart å ta vare på. For eksempel at vi har maskinteknologi som også klarer å ta vare på det bratte Norge og ikke bare det flate Norge. For meg så er en norsk bondes samfunnsoppdrag produsere mat og produsere landskap og ta vare på det. Vi har mange politikere som til stadighet sier at vi skal ha et levende landskap over hele landet, men sannheten er at det har vi nesten ikke lenger. Vi har mistet over 25 000 gårdsbruk bare siden år 2000. Hvert tredje gårdsbruk i Norge er lagt ned på 18 år. Det er ganske dramatisk. Gravhauger, steingjerder, rydningsrøyser, alle de elementene som vi gir oss historisk dybde i landskapet. Hvis det blir borte, hvis de beitedyra som gnager rundt og holder det fint, også blir borte, så gror det fullstendig igjen. Og kulturminneforvaltningen kommer til å få et kjempeproblem hvis nedgangen i antall bønder fortsetter. Jeg tror vi må ha en overordnet landskapsplan. Hvor vil vi med landskapene i Norge? Hva vil vi skal være innholdet i de landskapene? Jeg håper jo egentlig at vi i Norge tar oss tid i det enorme utviklingsjaget som vi er nå til å reflektere litt og lage en visjon om hvor vi skal hen, og ikke bare følge utviklingen.